til bare Visvas, der vi i kveld skal snakke om flyskrekk. Ja, det er jo mange myter knyttet til dette begrepet, og vi skal altså forsøke å belyse noen av dem her i dag. Vær så god, Fransk. Ja, takk skal du ha, Solberg. Det var snilt av deg, og vi kan jo si god kveld, ja, for ikke å si god aften, til dere og til publikum og alle dere hjemme. Vi har jo, og du kaller curling, du har jo skrekk, fobi, hva heter skrekk, hvordan arter det seg? Altså, hvis jeg vet at jeg skal ut og fly, så er jeg ute og kjører med en gang. Jeg kan ikke engang kjøpe flybilletten min selv, det må andre gjøre uten at jeg vet om det, ellers så får jeg ikke sove. Og av og til så tilbyr kona seg å kjøre meg på jobben, og det går for så vidt greit, da helt hun svinger av mot flyplassen. Da begynner jeg å ane uro, men så sier hun bare, ta det med ro, vi skal bare kjøpe aviser. Og det er jeg dum nok til å tro på, jeg vet du, heter det bråstoppet ved flyplassen, og river kofferten min ut av bagasjerommet, og gir til meg og sier lykke til, kjære. Og fra da så, så går jeg helt til Vilander, så går jeg da på cognac og valium, altså. Men hva er, Solberg, har du, ja. Og du har, hva er det konkret, hvis du skulle si det? Hva er det som du er redd for? Alt, absolutt alt. Jeg er redd for at det ikke skal lette, jeg er redd for at det ikke skal komme ned. Ja, er det, tror du, er det noen blant publikum som ikke har, som er her nå, da, som ikke har kommet ned? Er det? Nei. Det var det ikke, nei, merkelig nå. Og du har, Hva er det mer? Helt konkret, hva er det i flyet, kanskje? Som er det der nå, som du ikke med? Lyder. Alle slags lyder. Jeg har ørene på stilk hele tiden. Sist jeg var ute og fløy, så hørte jeg noen merkere lyder, og jeg grep tak i nærmeste flyvartien og sa, herregud, vi styrter! Slapp av og sånn, ta det med ro. Vi har ikke lettet ennå. Så skjønner du hvor vanskelig jeg har det, ikke sant? Ja, jeg skjønner. Vi vet vel kanskje så mye om flysikkerhet i dag at vi... Solberg, men vi går jo ikke over gaten, vi er jo redde for det å gå over gaten på grunn av flysikkerheten. Og Martin Dupra, du flyr jo, du er jo i luft, hva slags striper er du har der, er du fenrik, eller er det, hva er det du? Ja, jeg er jo da kaptein, og det er klart at vi også er veldig opptatt av dette med flyskrekk. Jeg skjønner godt at folk er redde for rare lyder de hører i flyet, for eksempel. Men la oss for en gang skyld være helt ærlige. Det er langt farligere å fly enn det folk flest tror, altså. Vi har jo for eksempel dette faktumet med disse luftlommene. Så hvis flyene kommer inn i dem, så detter de tusenvis av meter rett ned i bakken noen ganger. Og vi har jo da dette med take-off og landing, som er livsfarlig. Pilotene aner ikke hva de driver med akkurat da. Hvis kabintrykket for eksempel faller, så skal jo disse surstoffmaskene falle ned. Det er ofte de ikke gjør det. Ofte så finnes det ikke surstoffmasker der i det hele tatt. Så har vi da problemet med all denne spriten som selges ombord i flyene, da. Det er jo rene brandbomben. Og så har vi dette med alle nestenulykker, og la det være veldig klart at det er langt flere nestenulykker enn avisene skriver om her hjemme. Ja, Solberg har... Ja, er det da noen reaksjoner blant publikum på det vi har hørt? Ja, vær så god. Kan jeg få en spypose? Fort! Ja, curling, hvordan reagerer du på det som Dupper da sa der i sted? Jeg føler meg veldig beroliget, ja. Grunnen til min flyskrekk har tydeligvis bare vært uvitenhet, så nå gleder jeg meg nesten til min neste flytur, ja. Da må vi si kaptein til farvel, til takk for farvel, for at du skal Dupper, du skal jo på jobb, er det ikke? Du skal fly. Jumbo, altså flyet over til Los Angeles? Jo da, det stemmer det, men jeg haster ikke så mye, jeg har god tid faktisk. Men du sa at jeg skulle si fra før, like før. Ja, men det er nok av tid, så det er ikke noe problem. Det går bra. Men du har jo ikke mer enn tiden og veien hvis du skal nå fram til flyplassen? Neida, det går bra. Det går alltid et tog. Kaptein Dupra, nå må de komme. Crewbilen venter utenfor. Det er ikke sånn, ta litt rolig da. Det sier de hver gang. Ja, slipp meg. Kom igjen, vi må gå. Slipp meg, sier jeg. Nei, slipp meg, sier jeg. Jeg vil ikke. Ta dem sammen, Davan. Det sitter 400 passasjerer i fly og venter på dem på Gardermoen. Jeg vil ikke, sier jeg. Alle vil opp i luften. Det er litt farlig. Mamma! Ja,
Solberg. Ja, da er tiden vår ute, og vi er tilbake neste gang, og da skal det handle om telefonskrekk. Vær så god, Fransk. Ja, da kan alle dere som er interessert i å være med i det programmet, og som lider av telefonskrekk, ring inn på telefon 50 1943, var det 2, 3, noe sånt nå. Og bare, hvis det ikke er noen som svarer der, så kan dere legge en beskjed på telefonsvareren. Takk for i dag.